Hei, hei alle sammen. Nå er det jo 15. desember, og i dag så har jeg hørt på mye norsk julemusikk. Jeg synes vi har mange fine sanger, både nye sanger og tradisjonelle sanger. Jeg liker kanskje best de tradisjonelle sangene. Jeg synes noen sanger er ekstra fine. Det gjelder «Det lyser i stille grender». Den er veldig fin. Og «Deilig er jorden». Og så har vi «Nordnorsk julesalme». Og «Det hev ei rose sprunge». Det er sanger som jeg synes er veldig vakre. Men vi har jo mange sanger, for eksempel «På låven sitter nissen», «Musevisa», «Så går vi rundt om en enebærbusk» og «Glade jul». Så jeg lurer på, hvilken norsk julesang liker du best?